Da covid-19-tida satt i gang for fullt i dette landet, så drev jeg på å lese i boka. Men det var også da jeg slutta å lese i boka. Og grunnen til at jeg slutta, det var det at alle målene jeg hadde og planene og sånt, for du må legge litt planer og sånt, de ble bare så sykt urealistisk. Så jeg kutta det ut. Men så ser jeg jo det at det er jo i den tida man er nå i, det er nå man virkelig må stå på og lese. Så nå leser jeg i Think and Grow Rich hver eneste dag. Når jeg leste i boka første gangen, det var da jeg fikk ideen om å lage husmannsskolen. Men da var jeg ikke klar. Husmannsskolen er en sinnssykt god idé, og jeg vet at mest sannsynligvis kommer jeg til å lage det konseptet en gang. Og når jeg leste andre gang, det var da jeg begynte med dokumentarfilmen Love is all you need. Og når jeg da tok og begynte å lese i Think and Grow Rich tredje gangen, det var da jeg liksom, bang, startet opp med webserien Love is all you need. Var det en sommerfugl, kanskje? Over den da. Jeg tror denne veien. Er den slem? Kan den bite? Jeg vet ikke. Da er jeg redd. Hva langt ser du selv? Er det kult eller? Ja. Hva skal se det bite? Men de blir til løvetann. Nei, det er en annen blomst. Hallo! Hallo! Du må gjøre det samme som meg. Ja. Og grunnen til at venstrearmen til Liliana ser litt sånn annerledes ut nå, er jo at hun har jo brekt armen. Men hun har ikke gips. Men fortsatt så har hun jo metall inni. Men det som er bra er jo at hun er blitt mye bedre nå enn hva hun var den dagen vi var på turen. Vi vet ikke helt hva vi skal gjøre med hestehovene, men planen er å spise det på et vis. Skal du vise mamma? Oi!